en bondegård er det alltid mye som skal gjøres. Og sånn er det her også. Men her på Buggegården er det også mye rart og uventet som skjer. Det slår aldri feil. Og vi nabobarna som bor rundt elsker å være her. Det er den morsomste lekeplassen vi vet om. Hvor vondt det er det dere rampete naboene! Du har lært deg kaste! Som oftest er det mest lek og moro. Men noen ganger er det litt mer alvor. I dag skal du slaktes høne. Sånn! Da er øksa skarp nok, vet du. Da går jeg og slakter høna, og så får dere bare vente her. Ok? Ja. Herlig. Høne gir oss egg og kjøtt. Det er litt rart å tenke på at dyra må slaktes. Men det er jo sånn vi får mat. Jeg har aldri smakt høne før, jeg. Jærlig. Du? Nei. Vil dere være med å hjelpe til, unger? Ja! Ja, kom igjen da! Ok, først så må vi få skålet av høna. Da putter vi den opp i en bøtte med varmt vann. Da er det lettere å få av fjæra. Er dere klare? Ja. Ja, da dupper vi ned i. Sånn. Det skal bli spennende å smake på høne første gang. Jeg har aldri før tenkt på at kylling og høne egentlig har fjær. Det er jo bra å se hvor kjøttet vi spiser kommer fra. Ja. Hørte du det? Han har mye luft i magen igjen. Ja. Sånn, da har vi fått ut alt som ikke skal være med når vi lager mat. Kjenner dere igjen noe her? Hva er det du tror de tingene her er for å høre? Det oransje der, det er egg. Det greiene her? Ser du noe hvitt det mangler? Hva er det mangler rundt seg? Som beskytter det. Skall. Det mangler bare skall, ja. Så er det et helt vanlig egg. Er det noe annet dere kjenner her, da? Hjerte. Hjerte, ja. Ser du litt hjerte? Har vi så litt hjerte? Nei. Nei, vi har mye større. Har du lyst til å holde i det? Det kjennes helt vanlig. Det er en muskel. Vet du hva? Nå skal vi lage det beste jeg vet i hele verden. Hva da? Det er hønsefrikasse. Vet du, jeg fikk en god oppskrift en gang. Vi ser om vi finner. Nei. Hvor? Jeg hadde jo hele oppskriften. Det er jo bare halve her. Hva gjør jeg da? Kan dere lage hønsefrikasse, eller? Nei. Ikke? Kan du ikke google det? Hva da? Gule sier? Ja, det var ikke så dumt forslag. Kan du bare finne en i gule sier som kan lage hønsefrikasse? Ja, det gule sier det har jeg også, vet du. Bonden på Buggegården er ganske gammeldags. Og jeg tror ikke han helt vet hva Google og internett er. Det vet vi. Men vi kan jo google det selv. Det var en god idé. Har du gjort det før? Egentlig ikke. Men vi må jo prøve. Ja. Jeg kan holde vakt. Ok. Er du klar for at vi skal lage hønsefrikasse? Ja! Hei, det er bonden. Er det du som er kokk? Ja, så fint. Jeg skulle lage den hønsefrikassé. Ja? Ja, så bra. Kan du hente frem en asjett? Det var et topp hemmelig oppdrag vi gikk i gang med inne. Vi skulle overraske bonden og rottnikken med hønsefrikassé. Oppskriften fant vi på internett. Her har vi funnet det. Slik lager du hønsefrikassé.
Emerson var vakt ute, og da er det veldig gøy å leke i snøen. Og når rottenikken hører at det er noe moro på gang, er hun rask til å bli med. Jeg kommer! Det var en veldig rar kokk bonden hadde ringt til. Ikke på meg! Ikke på meg! Far, du, kom igjen, kom igjen. Du må bli med. Du må hjelpe. Ja, kom igjen. Garçon de quatre de poire! La papouse a quatre de touche! Ja, hjelper du han, så går jeg hen til litt varmere klær. Jeg tror han trenger det. Ja, da går de på hjelpen. T-skjorte og tresko er ikke så lurt på vinteren. Skal jeg hjelpe deg bort her? Bare... Hjelper meg med det der? Du kan hjelpe deg der! Så han trengte å låne litt varmere klær. Tresko! Favorite! Se her. Går det bra med den, eller? Jeg tror det var bare veldig kald. Men han er jo her for å lage hønsefrikassé, da. Så jeg går hen til høna. Ja. Iskaldt her. Du må jo kle deg. Ah, tusen takk. Ah, kan jeg få et litt mindre lommetørkle, takk? Fantastisk. Er du kald? Ikke noe lenger. Litt bedre. Hvor har du blitt av høna? Bonden hadde et problem. Den rare franske kokken kunne jo ikke lage hønsefrikassé. For høna var jo ikke der. Nå har leitene etter høna. Ja. Den hadde jo vi tatt. Det var jo hemmelig. Det var jo bare vi som visste det. Hvor er de andre fingrene mine? Du må ha alle fingrene, ja. Hvor gleder vi oss til du skal lage høne hønsefrikassé? Hønsefrikassé heter det på fransk. Har du fått varmen? Litt grann, ja. Ja, så bra. Hvor er høna da? Har du sett høna? Høna! Høna! Det må jo være her et eller annet sted da. Nei, det er høna. Høna? Høna! Der er høna da. Litt mindre enn høne, men du kan bruke litt musefrikasse. Musefrikasse? Nei. Ikke mus. Jeg tror jeg har en høne i frysa. Det har jeg. Æsj. Musefrikasse. Ikke glad i den. Jeg er jo veldig glad i den. Da skal det bli en liten muselapskaus i morgen. Inne hadde vi kokkene kommet godt i gang med maten. Og hvis vi sto fast, søkte vi det bare opp. Det skulle være to løk. Åja. Det er ganske mye forskjellig som skal være opp i hønsefrikassé. Men vi fikk det til. Og hadde tenkt å si ifra til de andre at de fikk komme inn og spise. For høna var snart ferdig kokt. Og at de ikke trang en fransk kokk eller fryst høne. Men det rakk vi ikke. Dessverre. Au! Oi! Jeg kommer! Ah!
Det er visst noe som heter at en ulykke sjelden kommer alene. Traktoren! Den ruller! Den ruller! Traktoren! Heldigvis var kokken rask til å reagere. Men det viste seg at kokken aldri hadde sittet på en traktor før. Og i stedet for å trykke på bremsen, tok han gassen. Emerson kom nesten fram i tide. Traktoren hadde krasja med søppelkassene. Der lå kokken og kava i snøen. Han fikk hjulpet han opp. Og heldigvis var kokken like hel og fortsatt rar. Og jammen er det bra at vi har vært så mye på gården. Vi har sett mange ganger at bonden kjører traktor. Og vi vet jo at vi barna egentlig er for små. Men kokken kan jo ikke kjøre tilbake. Og Emerson vet jo tross alt forskjell på gass og brems. Og det gikk jo kjempefint. Han kjørte Gråtas helt tilbake til Buggegården. Ja, det lukter godt. Veldig. Og akkurat da var høna og grønnsakene ferdig kokt. Og vi delte den opp i biter. Og voilà! Så var hønsefrikasseen ferdig! Hvis bare bonden og rottenikken klarte å komme seg opp på beina, så vi kunne spise et festmåltid alle sammen. Kom igjen! Dere er jo hele! Jeg var så bekymret. Herlig! Du er hele. Velkommen til restaurant! I dag skal vi servere hønsefrikassé! Oh! Er det dere som har tatt høna? Dere har lurt meg! Har du lurt meg? Stå på kokka da! Her er kokken, kokken! Veldig god kokken! Hvor er oppskriften da? Det var helt sykt! Kjære! Det er nesten som vi har lagt den, og dere har laget helt alene. Lurte bonde og jente greier, og... Er det mulig? Henter du malingspanna, Rottenikke? Ja! Ja, får vi jobbe litt i rammen, da! Hei, bonden! Nei, men hei! Er det de rampete naboungene som er her? Kan vi få lov å være her? Ja, hvis dere lover ikke være rampete. Ok, vi lover. Lover du det? Hva er
nei. Hva er det du kaller dette her for noe? Ja, det er det greiene. Det ser som du holder på med. Maling. Maling? Altså, du må jo få med deg hele kroppen. Altså, det er ikke maling. Du står jo og vifter med kosten i handen. Altså, nå kommer du ned hit, så skal jeg vise deg hvordan dette greiene her gjøres. Ja, nå. Ned hit. Du må dra med trevirket. Ser du, jeg bruker ryggen her nå. Altså, det er ikke ryggen, det er beina. Ser du, det er de som jobber opp og ned. Opp og ned. Så er det deg. Så husk på noen beina nå. Nei, altså, jeg står jo ikke sånn. Nei, altså, jeg står jo ikke sånn. Du må hjelpe. Jeg sa jo, altså, du må bruke knærne ned sånn. Det er ikke sånn. Altså, jeg står ikke sånn. Det var ikke sånn, jeg tok. Jo, nei. Du, nesten. Ja. Altså, en hand. Ikke høy. Vi skal måle igjen. Kan vi hjelpe til? Nei, men sett deg ned, så skal jeg lære litt om hvordan man maler. Se, først, ikke sant? Du må holde penselen godt, og så er det beinstillingen. Altså, det er ikke ryggen du maler med, men det er med beina. Beina. Sånn er det man maler. Kjenne på. Der, se nå. Sånn, ikke sant? Bare det. Er du som har tatt lua mi? Du har jo den et eller annet her et eller annet sted. Nei, jeg har ikke tatt noe. Hvor er det du har gjort den lua mi? Ja, men jeg hadde jo lua mi akkurat på. Jeg har ikke tatt noe lua, jeg står og maler. Hvor er det du har gjemt den da? Jeg har ikke gjemt den. Det er jo deg, du har noe her. Finn frem maling. Jeg skal ha lua mi. Du har den her et eller annet sted. Gi meg den da. Har den. Jeg skal ha lua. Jeg har ikke tatt noe. Kutt ut. Jeg har ikke tatt noe caps. Nei. Jeg har ikke noe caps lenger jeg da, unger. Jo, du, kan det ha caps jeg? Du må jo få malt ferdig å komme videre. Kan jeg bare bruke denne som caps jeg? Se her. Hvor har det blitt av spannet? Er det dere som har tatt malingsspannet? Nei. Har dere gjemt det? Vi har ikke tatt noe. Det må jo være her et eller annet sted. Nei, vi har ikke tatt det. Jo, det må jo være her et eller annet sted. Vi har ikke tatt det. Hvor er den da? Hvor er det blitt av det greiene her da? Vi har ikke tatt det. Hvor er det? Vi har ikke tatt det. Bak deg! Bak meg? Det er ingenting. Malingskosten er borte. Borte? Malingskosten? Hvem er det som har tatt den? Er det dere? Nei, vi har ikke tatt den. Hvem er det da? Vet ikke. Ja, da har jeg ikke malekost, jeg har ikke maling, og jeg har ikke noen caps. Men vet du, ja, vi har jo levd i gamle dager en gang også. Altså, i gamle dager, det var hardt, da. Men vi fikk da malt låven selv om vi ikke hadde noen av de tingene. Men, vet du, det har jeg en liten historie om. Har du lyst til å høre en liten historie om gamle dager? Ja! Vet du, der var det moro. Det var hardt i gamle dager, skjønner du? I gamle dager hadde vi nesten ikke penger. Og så hadde vi litt rar stemme. Dette er ikke meg, da. Det er faren min. Dette er meg. Jeg har da vært liten en gang, jeg også. I gamle dager så hadde vi ikke iPad, så vi kastet hestesko. Dette var jeg ganske god på. Jeg var en liten charmør, den gang også. Akkurat som i dag.
Jeg gikk alltid hakk i hæl på faren min. Han var storbonden, og jeg var lillebonden. Men det hendte at jeg var litt i veien for storbonden. Og da fikk jeg meg en øretikk. Men det var helt innenfor i gamle dager. Så jeg ble sendt av Bakste-Maria. Hun holdt det rett på snekkeverste på gården. Der var det godt å være. Og litt skummelt. Hun kunne bake, altså. Da snakker vi skikkelig baking. Hun varmet ikke opp noe ferdig greier. Hun bakte fra bunnen. Bakstemaria kunne virkelig trylle. Det kunne faren min også. Ja, det var jo det jeg egentlig skulle fortelle. For han hadde ingenting. Men han kunne trylle frem en malekost. Og det må også vi gjøre. Da gikk han først ut i skogen, og så fant han et tre og knakket en pinne. Så gikk han til hesten og klepte av litt hår, eller man som det heter. Det surret han på pinnen og bandt det fast. Og vips, så har du en malekost. Ikke noe problem. Sånn, dere! Sånn lagde vi pensler i gamle dager. Nå synes jeg vi også kan gå og lage pensler. Jeg tror du ikke trenger å male låven, bonden. Hva mener du med det? Oi! Er det noen som har lyst på litt mat her, da? Ja, jeg ser her. Ja. Så godt, da. På byggegården er det alltid mye som skal gjøres, og det går aldri som planlagt. I dag skal det klippes gress, og vi nabobarna elsker å være her. Drottnikken! Drottnikken! Ja. Får vi lov til å leke på byggegården? Er det de rampete naboungene? Ja. Dere får lov til å leke på byggegården? Lover dere ikke å være rampete? Vi lover. Ha fordel og... Yes! Kost dere! Thank you.
få av det greiene der? Det er ikke sånn du klepper plen. Altså, du må jo være med klepperen. Altså, du må jo bevege deg. Du skal eie klepperen. Sånn her klepper du plen. Nei, nei, nei. Nei, nei. Altså, du går jo sånn. Klepper er sånn, ikke sant? Se som det er utfotet. Det er ikke sånn du må gjøre det. Det går jo ikke sånn. Jo, det er jo sånn du gjør det. Jeg går jo ikke sånn og klepper. Det ser ut som at Doris er på jobb. Altså, du må være med klepperen her, ikke sant? La den kjøre deg. Ikke ta den. Gå og kleppe plen, ikke ta den. Det er ikke sånn. Jo, det er akkurat sånn du gjør seg, ikke sant? Hva da? Du går her og skal kleppe plen. Altså, du må skyve litt, ikke sant? Så skyver du klepperen. Så kommer du til kanten. Det går jo ikke sånn. Det er akkurat sånn du går. Nei. Det er ikke sånn. Det er sånn du går. Nei. Jo. Beina samlet, og så må du med her, ikke sant? Så kjenner du klepperen sånn. Ikke sånn. Det er sånn du klepper. Nei. Jo. Beina går jo ikke sånn. Det ser som en pensjonist når du holder på sånn. Du må skyve, ikke sant? Være litt på. Jo, så må du holde linja, så skyver du idrett sånn. Jo, det er sånn man gjør det. Ja, gjør sånn, så fortsetter du. Hold den fint sånn. Hei. Kan vi hjelpe til? Vi kan hjelpe til. Det her er veldig farlig redskap, så det her er ikke for barn. Men vet du hva, bli med meg her nå, så skal jeg lære dere litt om dette redskapet her. For det her, altså, klippe grass, det er farlig. Bli med opp her nå. For det er alltid med en sånn her gressklipper, så finnes det en instruksjonsbok. Og den pleier jeg alltid å gjemme, så du har godt i nærheten. Og her, der er det bensin. Så står det på dette for noe. Jo, når du skal dra den i gang, så er det denne her, ikke sant? Men hva dette er, skal vi se. Det er jeg litt usikker på. Hvor står dette her nå? Ja. Det må jo være en knapp eller et eller annet her som sier... Nei, men sjekk i innholdsfortegnelsen. Der skal det jo stå et eller annet om... Hva er vers på engelsk, da? Reverse. Ja, reverse. Sjekk side 8. Der står det et eller annet. Ja, side 8, det er revers. Der skal det jo stå et eller annet. Det står ingenting om revers. Nei, men det er... Kom, så skal jeg vise deg noe. Vise meg noe? Kan du noe om dette her? Du vet at dette her tar jeg meg nå. Nå tar du den boka her, og så viser du meg... Ja, hvor er det du skal? Du, hvordan er man fikser det greiene her? Tom! Hva er det? Det kan jo ikke være her. Det må jo være på en annen side. Her da. Står det et eller annet her? Ich eine Dreimaschine und Souffle. Jeg vet ikke forstå det. Det må jo være på en annen side. Kan du engelsk? Kan du tysk? Eller kan du engelsk? Står det her da? Ja, det er det det må være. Det er jo den knappen der vi har glemt. Du, dette fikser jo hele greiene her nå. Det ser ikke ut som vi har noen gressklipper noe mer. Men vet du, det hadde vi ikke i gamle dager heller, altså. Jeg kjente strakk ut fra meg. Dere har kanskje lyst til å høre litt om hvordan vi klippte gress i gamle dager, dere? Dette her er meg som liten. Jeg var en liten charmør. Jeg er jo det fortsatt, og for all del. Synes jeg har rar stemme? Alle hadde sånn før i tiden. I gamle dager, da danset jeg veldig mye, og så var jeg mye ute og leite etter maurtis. Det var vel faktisk nesten det eneste jeg gjorde. Det var moro det. Men det morsomste, det var å klippe gresset. Tenk, så lite hadde vi å finne på.
var ikke noe iPad på den tiden. Dette er faren min. Vi klippet alltid gresset sammen. Det var ukas høydepunkt. Men vi hadde jo ikke noen grassklipper i gamle dager. Så da slo vi med en skarp kniv som heter Jå, det er farlig greier det. Plutselig satte kniven i beinet på en far. Det var stygge saker. Sur! Kom igjen! Kom igjen da! Beinet er høyt! Sur da på! Kom da! Kjør på! Oi, kjør på! Kom igjen! Da måtte jeg bare prøve å lappe han sammen igjen. Det gikk sånn passe bra. Men vi fant ut at dette var den tryggeste gressklipperen. Far spiste, og jeg holdt. Så sånn klippte vi gresset i gamle dager. Sånn! Da skal vi klippe plen som i gamle dager. Kom igjen! Opp! Hvem vil begynne som trillebår? Begynner du? Kom igjen! Nei, dere! Hva er det som skjer? Står ikke instruksjonsboka dette? Her på Bugegården! Jeg får meg robotklepper! Her på Bugegården! Kjører jeg jo bare av seg selv! Er det bra? Hæ? Her er vi sammen med de vi har kjær! Jeg må gjøre noe! Jeg gjør ingenting! For her på Bugegården er det godt å være. Om du synger som en svane eller det som en skjære. Men uansett så mye vi skulle gjort, er det veldig godt å bare le seg bort. Vi elsker å kose med kaniner. Du skjønner kanskje hvorfor. De er så fine og myke. Det er ikke alltid de vil ligge i ro og kose. Og da hender det at de stikker av fra oss. Og da har de hele gressplenen å spise på for seg selv. Men når vi finner noen grønnsaker og lokker dem, da pleier de alltid å komme tilbake. Grisen er nysgjerrig og veldig god på å lukte. Og de kjenner alltid når det er mat på gang. Grisene spiser alt. En gang fikk de pannekaker. Det likte de godt. De bryr seg ikke akkurat om maten ligger på bakken. Grisebingen er veldig mektig og sølte. Vi har to purker og en råne. Purka er jentegris. Og Råna er guttegris. En gang stakk grisene ut i hagen. Da tok det ikke lang tid før de begynte å lage hele til en grisebinge. Da var vi raske til å jage det inn, men det var neimen ikke så lett. Ned der! Geiter er veldig nysgjerrige dyr. De er sprettene. Derfor har vi laget et eget hus til dem, og de liker å stå oppe der og spise grass. Grass og høy er mat til geita. Og så har vi prøvd å gi dem epler, og det likte de også veldig godt. Jeg tror kraftfôr er det de liker best. En gang hadde de stikket ut fra gjerdet sitt. Og de ville ikke inn igjen. Så fort de lukket med kraftfôr, følte de etter. Og da lurte vi dem inn igjen. Vi passet på å lukke porten godt igjen. Bæ, lille lam, har du noe ull? Og det har den. Sauen er veldig myk. Den spiser gress som vi har slått på jorda.
Og så ligger den høy. Det er glass som er tørka. Sauen må også ha vann. Når det er sommeren, drikker den flere bøtter om dagen. Hvis man klipper ull av sauen, kan man lage garn. Og da kan man strikke en genser, for eksempel. I hønsegården er det mange høner. Vi har mange forskjellige typer. Dette er faktisk en hane. En silkehane. Hønene legger egg i verpekassa. De legger ca. ett egg hver dag. Vi barna synes det er kjempegøy å plukke egg. I hønsegården bor det også kalkuner. Ikke sant de ser rare ut. Og så har de veldig rar lyd. Zoom inn på Anja og lager sånn der. Det hender at noen glemmer å lukke døra. Og da er de veldig raske til å stikke av. Og da kan vi finne egg overalt ute. Ser du egget der i gresset? Bra jobba, Anja. Der var du på vakt. Har du vært på Buggården før? Det er skikkelig morsomt. Bli med deg vel! For her på Buggården er det godt å være. Med dyrestell og landbruk er det mye å lære. Men uansett hvor mye jeg skulle gjort, er det veldig godt å bare lese bort. Hei dere! Det er jeg som er bonden her på Buggården. Og dette her, det er Rottenikken som hjelper til. Hei, hei! Nei! Det er jo naboungene jo! Dere, har dere lyst til å hjelpe til her på Buggården i dag? Ja! Ja, kom igjen da! Vi trenger ved til vinteren. Kan dere hjelpe oss å stable opp denne veden her? Ja! Ja, kom igjen da! Da begynner vi! Jobbe, jobbe! En og en, og så... Nå må vi jobbe, vi må stå på, det er mye som vi skal ha gjort. Unger, kan dere ta med dere tralla opp til snekkerverkstedet? Ja! Vi trenger ved til vinteren. Flott! Hva har dere funnet? Hva er dette her for noe? Saft og bær er bra og gjør meg veldig glad. Saft og bær er bra og gjør meg veldig glad. Kanskje det er fjøsnissen? Ja. Har du sett han? Nei, jeg har ikke sett den, men jeg tror han bor her. Hurra! Nei! Det var bare meg! Men dere, nå må vi se og bli ferdig med denne veien. Og så kan vi hjelpe han fjøsnissen etterpå. Ja, da går vi i gang! Ja. Da er vi ferdig. Halla! Hei! Nå må vi se på lappen. Ja, den må vi kikke på nå. Skal vi se. Skal vi se her. Saft og bær er bra og gjør meg veldig glad. Hva tror du han der fjøsnissen mener dette her da? At han vil ha syltetøy. At han vil ha syltetøy. Hva er det vi får syltetøy av?
Jordbær. Jordbær, ja. Har dere smakt på jordbær-syltetøy? Ja. Er det godt? Ja. Men er det noen andre slags syltetøy vi kan lage? Bringebær-sylte. Bringebær, ja. Blåbær. Ja, blåbær går an å lage det. Eplekake. Eplekake? Ja, er det syltetøy, ja? Det er godt, ja. Det er veldig godt. Epler kan vi lage, da. Ja. Eplesyltetøy, det er jo skikkelig godt. Det er skikkelig godt. Det er jo favoritten min også, det rotter ikke. Det er jeg glad i. Ja, men da er vi klare, da. Ja. Førstemann til traktoren. 1, 2, 3! Oi! Se, ja! Nei, som vi pleier å gjøre da. Den som kommer først skal få lov til å kjøre. Sett dere bakpå! Ja, vi setter oss godt ned. Så kjør forsiktig da. Hvem er det som har lyst til å plukke epler? Jeg! Så flott! Da tar jeg også og plukker bringebær, og så har jeg allerede jordbær stående. Da kan jeg lage jordbær-syltetøy. Ja, klarer du det, ja? Ja. Er du helt sikker på det? Ja. Ja, men greit da. Da går vi i gang da, dere. Dette ble jo bare gris. Se hvordan du ser ut, da. Nei, vet du hva? Jeg skal vise deg hvordan man lager syltetøy, altså. Da, dere. Da skal vi ta også og lage bringebær-syltetøy. Da starter vi først med å bruke den her og knuse disse bringebæra. Da må du ta i skikkelig her. Sånn, og så må vi få røre disse bæra ordentlig godt sammen. Det ser godt ut. Da tror jeg vi trenger litt sukker oppi for å få litt sånn den søte, fine smaken. Ja, litt til. Ja, det kan jeg holde det. Takk skal du ha. Skal det smake? Ja. Holder det her, eller skal jeg ha litt mer sukker? Litt mer sukker. Litt mer sukker? Ja, litt til da. Litt til. Sånn. Ja, hvordan er dommen? Mm. Deilig. Ja, var den god? Ja, så bra. Og sånn, dere. Sånn lager man bringebær-syltetøy. Og nå skal vi lage eplesyltetøy. Ja! Da skal vi ta eplene og putte dem oppi her. Hva er det der? Det her er en saftsild.
Vi skal også lage saft av det som er oppi her. Nå skal vi helle opp her, så det blir ordentlig saft i bånd her da. Men dette her, det må få lov å koke litt mer først. Hei, hei! Hei, hei! Hei, hei! Hei, hei! Hei, hei! Kom da, bli med! Ja! Vil dere være med på syltetøyfest? Ja! Ja, men da må det her stå og koke ferdig. Så da kan dere gå og leke litt imens, dere. Åh, måtte jeg godt kjenne den lukten. For her på Bukkegården er det godt å være. Med dyrestell og landbruk er det mye å lære. Men uansett hvor mye jeg skulle gjort, er det veldig godt å bare lese bort. Så fint at dere kom nå, for nå er jeg ferdig med bringebær-syltetøyet. Kjenner igjen hva som er oppi her, eller? Eplesyltetøy! Ja, det var det vi lagde i stad. Kan dere ta oss og dekke på, sånn at vi får gjort den der syltetøyfesten vår? Ja! Ja, gå og gjør det nå! Hvis vi tar den rundt, kanskje vi kan knyte den rundt, klarer du det? Sånn! Ble ikke den fin da? Ja, tror jeg fjøsnissen blir fornøyd. Hvem har lyst på saft? Ja! Ja! Er det noen som vil smake på hjemmelaget brød? Ja! Har dere lyst til å smake? Ja! Da skal du få en brødskive. Se her. Du har skalken. Da får du så sterke tenner. Skal du ha litt eplesyltetøy? Nei. Jeg har litt eplesyltetøy. Nå håper jeg det smaker dere. For nå har vi vært veldig flinke til å lage dette her. Her, Otto-Nikken. Vær så god. Dette var kjempegodt. Ja, var det godt. Likte alle. Så deilig! Bringebær, altså, det er min favoritt. Ta beina ned. Ok, litt. Her på Bukkegården blir du glad. Her på Bukkegården er det bra. Her er vi sammen med de vi har kjær. Ikke noe sted i verden er vel bedre enn her. Har du vært på Bukkegården før? Det er skikkelig morsomt. Bli med deg vel. For her på Bukkegården er det godt å være. Med dyrestell og landbruk er det mye å lære. Men uansett hvor mye jeg skulle gjort, er det veldig godt å bare lese bort. Hei dere! Det er jeg som er bonden på Bukkegården. Og dette er Rottenikken som hjelper til. Hei, hei! Nei, det er de rampete naboene! Det er jo de, jo! Dere som tuller, mubbo! Å, dere, altså! Dere som bare tuller! Men dere, har dere lyst til å være med og hjelpe oss å jobbe litt? Ja! Så bra! Vi må få inn litt grass til dyra våre. Ja. Jobbe, jobbe. Nå må vi jobbe, vi må stå på. Det er mye som vi skal ha gjort. Jeg tror det holder, ja, dere. Da kan vi sette oss på. Ja, sett dere på, så skal vi kjøre opp dette til sauene. Unger,
Kanskje dere kan gå og sjekke om høna har lagt noe egg i, da? Yeah! Ja! Ta med den her. Nam-nam pannekaker? Jøss, yes. Det var rart. Jeg lurer på, jeg, om det kan være han der... Fjøsnissen? Ja. Hæ? Bor han her? Ja, det sies det at han bor i låven. Han skal visst være veldig snill og grei, og så driver vi hjelpe til på gården. Vi ser hvor han bor igjen. Oi, skal vi gå ned og se? Hva var det? Det var bare jeg som måtte fise. Nå er det nok tull, altså. Nå må vi komme i gang, og så må vi få mat av disse sauene. God mat! Hva som sto på den lappen her igjen? Nam-nam pannekaker. Vet du hva, jeg tror det betyr at vi skal lage pannekaker i dag, ja, dere. Hva er det vi trenger for å lage pannekaker? Hva, vet du det? Hva da? Vi trenger mel. Mel, ja. Jeg vet. Melk ja. Og egg. Og egg, ja. Helt riktig. Vet dere hvor egget kommer fra? Høne. Hønene, det er helt og mel, viktig. Og mel kommer fra korn. Ja, vet du hva? Da er det, se her, vet du. Dette er sånn korn man finner på jordet. Da tar man ut disse her, og så knuser man dem. Da får man sånn mel man bruker i pannekaker. Og hvor er det du sa melka kom fra? Mm. Vet du det? Kuene. Ja. Men dere, skal vi lage pannekaker, da? Ja! Det er best å høre hva fjøsnissen sier. Ja, men jeg må høre på han. Vi gjør det, ja. Ja. Er dere klare? Ja! Ja! Førstemann til traktoren! Hæ? 1, 2, 3! Ja! Vi vant! Siden dere vant, så skal dere få lov til å sitte på med meg i traktoren. Ja! Ja! Kom igjen, da! Nå går vi på traktoren! Ja, kom opp her, ja. Åh, det var én. Åh. Og så er det nummer to. Oi. Må du styre pent, da? Er dere klare? Ja. Ja, da setter vi i gang. Aha. Ja, der var det. Du, Rottnikken, vi trenger jo litt melk. Tror du at du fikser det, eller? Ja. Ja, så bra. Det gikk ikke så bra med egga. Ja, det er jo noen egg vi kan bruke her, da.
Og så fikk jeg ikke noe melk, da. Men jeg skal hente melk, jeg, Rottnikken. Jeg fikser dette, jeg. Skal du røre? Ja. Ja. Til om du ikke har... Hæ? Hva er det vi mangler nå? Melk! Melk må vi ha! Melk? Her kommer melka, dere! Rett fra kua! Så bra! Sånn! Da må det røres! Ok, vi må jo smake det om røra smaker godt. Vi ser ut her, da. Litt mer melk, tror jeg. Litt mer melk. Ja, vi ser. Sånn! Jeg må smake med den. Var det godt? Ja. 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 Dette er bra jobba, altså. Da skal røra få stå og hvile seg. Ja. Har dere lyst til å kose med dyret? Ja! Det var bra dere kom. Kan dere kaste de i været? Om vi kan kaste dem i været! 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 Klarer du det? Jo, jeg klarer det. Å kaste dem i været. Skal jeg vise dere? Oi! Nei! Nei, nei. Nå skal jeg vise dere hvordan man gjør dette, altså. Følg med nå. Om man har et skikkelig ordentlig grep, og så tar man bare skikkelig... Det var kanskje litt hardt, det. Ja. Nei, nå får vi steike videre. Å, skikkelig skje. Så må de stå oppe om den og steike litt. Åh, nå lukter det pannekaker her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. Dere, nå tror jeg vi har fått nok pannekaker. Vet du hva? Nå kan dere gå og dekke til bordet, så blir det skikkelig pannekakefest! Yeah! Yeah! Sånn! Se her, da kommer første pannekaka. Ja. Ja. Har du lyst til pannekaker, Nikke? Ja, det skal du få. Se her, vær så god. For her på Bryggegården er det godt å være. Med dyre stell og landbruk er det mye å lære. Uansett hvor mye jeg skulle gjort, er det veldig godt å bare lese bort. Jeg er glad for at dere kom og hjalp oss her på gården i dag. Det er jeg skikkelig glad for. Og da fikk vi pannekakefest. Ja. Gummifar, følg av. Kanskje dyra kan få resten av det vi ikke orket? Ja, jeg synes grisen. Da synes jeg vi skal gå til grisene. I en boke. Det var et godt forslag. Tror jeg grisene blir fornøyde med litt pannekaker? Grisene er litt grisene. Du tråkker på en. Litt over. Her på Bryggegården blir du glad. Her på Bryggegården.